da desu ma mole mit o ha instrument intil po de niveau nouveau folk no du go po en guitar boutique so fin da du kora da de a mole mit that's my goal yeah yai hetter ibu sisoko o ya comme fra senegal e ya comme fra une belle histoire musique family sum hetter grio no do fa ten grio family yo en septimo spill la musique da desu ma yo ben bort vi hadde ken ant jobb der jobben vår er musikk. Instrumenten er, den heter kora. Kora er en afrikansk harp, og den er arvelig fra far til sønn. Pappaen min, jeg lærte fra han, og han lærte fra sin far. I den tiden, pappa var veldig populært i Afrika. Han var en av de beste. Det som inspirerer meg er mest natur. Alt som har med naturen å gjøre, det kan være havet, lyden fra der. Fjell, vind, mennesker inspirerer meg og naturen. Griot er en sånn slags i vår tid nå, jeg kan kalle det sosiale medier. For før det er liksom når kongen skal ha en møte med det landsbyen kongen bor i, gi beskjed først til griot. Så går griot rundt med sin instrument. Det kan være kora eller det kan være en tromme spiller på. Og så når han spiller så alle inne på landsbyen samler seg. Og så sier han i morgen skal vi ha en møte med kongen. Og kongen vil si noen ting til alle sammen. Musikken har vært inni rundt meg hele tiden. For jeg kom til Norge, jeg har ikke gjort en annen jobb. Jeg har bare gjort musikk. Siden jeg var 4 hele veien til nå er jeg 33 år. Hvis jeg var ikke musiker, da skulle jeg være en som bygger instrumenter. Jeg bygger min eget. Den tålmodigheten, den kjærligheten mellom deg og instrumenten du holder på å bygge. Så jeg elsker å gjøre det. Jeg kan jo bruke mer enn en måned og bare bygge en instrument hvor jeg tar en del per del. Hvor jeg sitter og har en kaffe ved siden, hører på en musikk på siden, tar en strenger, setter inn, rører på den. Åh, nei, bytter igjen. Det der, det elsker jeg. Ja.